Det er lite lurt å skjære alle muslimer over en kamp. Det gjelder naturligvis de som måtte mene at muslimer flest er islamister. Ja, noen mener sågar at moderate muslimer ikke finnes, så å si per forutsetning. Noen, ikke mange, har slike lite gjennomtenkte meninger. Det er imidlertid også lite lurt når ganske mange muslimer påstår at muslimer i sin alminnelighet hetses. Feilen er da at de samme muslimer selv skjærer alle muslimer over en kamp, og er sint for at islamister og konservative muslimer blir gjort til gjenstand for berettiget kritikk. Så lenge islamisten og konservative muslimer fremhører seg negativt i mange sammenhenger, bør muslimer i sin alminnelighet godta en slik berettiget kritikk, og faktisk selv målbære denne kritikken. Men selvsagt, ikke godta hetsing fra høyrevridde idioter.